야! careful! 야! 이야! 이야! 야! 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 요리! 하! 아니야. 자. 야! 야! 하! 나야!
med deg, Mack. Måtte du bringe hell og lykke. Stor fisk. Helst kilosfisk. Her var det relativt grunt. Relativt grunt her. Få dekken på dere hunder. Det er ikke så kaldt. Men det er greit å dekke uansett. Krokodildekken skal vi ikke ha. Kanskje kan få den her. Den har vi på vei til. Ja. Ja, da blir det morgenkaffe vi skal lage til. Første morgenkaffe. Ja, den her kaffeposen, den er jeg stolt av. Det er lagd av min yngste sønn, Sten Vegard. Han var inspirert av Helge Ingstad sine ord om rein. Rein i Nordvestlandet som var borte, men bare kom som ånder og var i tusentall, og plutselig så var de borte igjen. Så var han også inspirert når han bodde i Vadsø, og da kom reinene og gikk på raid etter hverandre på vandring ut til kysten om våren. Så denne posen den er jeg veldig glad i. Skal vi se, vi må vel få rørt litt i gang.
Se der. Den var død. Den har gått på tidlig i går, den der. Tydeligvis. Dødstid. Da hadde vi fisk på 3 av 4 sniker. Det er ikke så verst det, men her var det minste. Det var bare en liten stekfisk. Prøver man jo på litt fisk i det her vannet. Det er røya her. Fin røya. Det begynner litt med guffent der, sånn våt sne. Jeg skal ikke holde på så veldig lenge. Prøver litt om man får napp. Det var ganske dypt der. Men jeg ser noen forhøyninger lenger. Men jeg er ganske nært utløpsosen. Jeg lurer på det har vært noen å fiske litt lenger inn. Jeg ser noen sånne hauger i sneen. Kan jo være folk som har vært her. Jeg hadde 5 stykker med meg, men kroken var løsnet på den ene. For dårlige better, så jeg tok den opp i teltet og ordnet det. Så jeg har ei stikke til jeg kan bruke til litt aktiv fiske og bore med noen flere hold. Jeg har jo fått det problemet med Maja, den
den nest yngste hunden min på hva er å bli. Hun blir 5 år til høsten. For 2 år siden, vi var på morgenen, så jeg lå og så middagslur, så hørte jeg forferdelig rabalder. Erling og Camilla var ute, og de hylte og skreik. Da var det rabalder i hundegården, og hadde Ronja angrepet hun Maja. Og Ronja, hun er verdens snilleste hund. Det som skjedde, det var Maja, hun fikk plutselig epilepsianfall, sitt første epilepsianfall. Og hun lå jo der i krampe og forsvarsløs. Jeg fløy ned trappa og ut. Og der lå Ronja over og beit henne. Jeg fikk røska henne unna. Men hun var blitt mye skadet av henne. Maja, dyrlegen var redd for at det ikke lot seg ordne, for hun var bitt i nærheten av knehasene. Hun var redd at hun hadde bitt inn i leddene, og da er det vanskelig å gjøre noe for å få hunden helt god igjen. Så det ble dyr, vet dere, men heldigvis så var det rene kjøttsår, så vi fikk ordnet det. Og da var det en periode, da hadde hun anfall hver andre måned etter det, men ganske korte anfall på 1,5 minutt. Men for litt over et halvt år siden så forverret det seg. Da fikk hun kraftigere anfall som varte lengre, og de kom gjentatte ganger etter hverandre, så det kunne vare opp til en halvtime, time. Og hver gang en gang så 2-3 ganger siden så hadde hun Ronja hadde brekt ei klo helt innerst og måtte opereres. Hun gikk med sånn lampeskjerm på seg for ikke å sleike på såret. Og da var hun Maja løs og fikk anfall på stua, og Ronja hun angrep henne. Og Rigmor Ronja er jo så sterk, og Rigmor har ikke sjans å skille. Så jeg stormet til og fikk drefse henne, Ronja unna. Og da begynte hun Geisi også å skulle angripe. Jeg fikk atskilt det, men hun fikk et bitt i hofta, Maja. Så det var en periode så gikk begge med lampeskjær, men det trengte ikke å si, så det fikset vi selv det såret der på Maja. Maja har fått sitt andre anfall, kort etter anfallet i stua. Blodet i sneen er etter at Ronja beit henne i låret. Maja har nå vært medisinert mot epilepsi i 5 uker. Vi håper det vil virke. Så vi må ha dem adskilt, rett og slett. Hvis jeg ikke er i stua, så må enten Maja eller Ronja være i bur. Og Ronja hun er jo lederhund. Jeg tror det er noe sånn som ligger i hundene fra ulvetida. At de tok ut dyr som fikk sånne anfall. De skulle ikke være i flokken. Det var ikke noe å ha. Og Ronja og Maja hun blir helt forandret når hun får de anfallene. Det blir en sånn vanvittig lukt av henne. Så jeg tror ikke de skjønner ikke hva det er for noe. Så de må angripe. Jeg har hørt at det skjer med andre hunder også som får det der. Så i natt da hadde Ronja på seg, tok på munnkur, så jeg skaffet henne. I tilfelle at Maja skulle få anfall mens jeg lå og så.
Ja, se der. Jeg har gått på en fisk. Pinadø har gått på en fisk, ja. Ja, det var jo fint det. Først om den store eller liten, den der har gått på ganske nylig, den der. Ja. Ja, den er fint. Der tror jeg det er en kar på, ja. Der tror jeg det er en liten kar på. Da får vi ta opp. Den kjentes ikke stor ut. Nei, det var en begredelig liten tass. Du juksa. Hva sier du juksa?
skal ordne her. Så satt jeg fast. Dårlig bitt under. Det var dårlig bitt. Ja, da er det vel morgen. Klokka er bikket over 8. Og det er nettopp i sommertid. Det er bare et par dager siden. Det er et døgn siden det var sommertid. Jeg har litt kaffe fra i går, så jeg kan varme opp, men jeg må spe den litt ut. Litt sterk. Ja, nå er det frokost fra far under. Dere får etterpå. Litt kaffe må vi ha. Kan ikke bare kose dere og slappe av, hunder. Det er avslappingstid. Påsken er jo startet. Men vi er langt inn på fjellet, så jeg tror de fleste påsketurister de snur før de kommer hit. Får vi bare håpe. Vi får være for oss selv, det er det mest trivelig.
Kom her. Sitt. Sitt.